Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Robin, og i dag så er vi inne på GTA 5. For det siste så har jeg spilt en del GTA. Jeg har det, det må jeg ærlig innrømme. Og jeg har lukket litt rundt online, jeg har lukket litt rundt på Singapore. Og det er da en del ting jeg har da funnet ut, men det er en spesiell ting som da jeg har lyst å vise frem i en video. Og jeg var oppe i fjellet. Og selvfølgelig så kjørte jeg fra politiet og sånn. Men jeg er ikke seriøst tid til å ha ødelagt noe her nå. Jeg ødelagt bare meg for å... Jaja, uansett. Og så plutselig så fant jeg en ting som da var en gruve. En inngang til en gruve. Og da lurte jeg litt på hva det her var. Så jeg søkte opp på YouTube og fant ut at det her var da en sånn horror mine da. Det var en sånn skummel gruve som et eller annet, det var et easter egg tydeligvis. Og easter egg, det vil si da, det er bare noe som de som har laget spillet, de har bare puttet inn i spillet, bare for rettens skyld. Så det jeg tenkte vi skal gjøre i dag, det er at vi skal faktisk gå inn i en hula og se hva som er inne der, for jeg har ikke vært inne her, jeg har bare sett det på YouTube. Men det, da trenger vi en liten ting. Så det vi da trenger da, det er da vi trenger i alle fall noe med noe som vi kan lyse opp litt med. Vi trenger noe som vi kan lyse opp med. Vi liksom har lys, men det har vi tror jeg. Jeg har den der heavy pistol med... Ja, det har vi. Ok, så vi har det. Vi har det, ja. Ja, vet du, når vi kommer til... Den her kan jeg vel bruke. Den her har vel... Den har lommelykt, men jeg vil ikke ha scope på den. Sånn. Der. Vi trenger også, hva det er for noe? Proxy mine. Oi, nei, det skulle vi ikke kjøpe. Jaja, så trenger vi kanskje noen ammunisjon av den her. Men det jeg mest burde kikke etter, det er, vet du, når jeg kommer dit, det er de her må vi ha. Sticky bomb, det er noe vi trenger. Nå tar vi noen av dem, og så trenger vi kanskje en jerry can. Jeg vet ikke, søren kommer til den jeg får, men jeg kan ta med det, eller kan vi ta med noen grunn av granater. Bare for artig chill. Men ok, da tror jeg... Vent litt da, jeg må kjøpe kanskje en ammunisjon til rocket launcheren min nå. Ikke at jeg trenger det, men gjør det lær. Ok, så da vet du, nå må vi komme oss bortover til plassen der hvor denne gruva ligger. Men det vi kan gjøre da, det at vi kan faktisk kjøre gjennom og hente et helikopter i stedet for. Så kan vi fly ut i stedet for da kan vi ha det litt enda mattere mens vi kommer dit. Så jeg tar noen sentoren min da, den fineste bilen jeg har i hvert fall. Så kjører vi bortover og henter et helikopter, hvis det er i alle fall et helikopter da. Kruser vi litt her i Los Santos. Det er bra. Så, hvor lå egentlig helikopterene som den? Det ruller jeg litt mer på nå. Helikopterene er overalt med havna. Havna blir borti der. Da vil jeg si, ok, vi kan kjøre en T her nå, så kan vi svinge innom... Kan vi svinge innom her. Det er sånn, der. Og da må vi... Vi må fortsette her, må ikke da. Der ser jeg et helikopter. Og så... Ja, vi skal bortover her, Nå håper jeg virkelig at det er et helikopter, altså, bortover her. Det tror jeg ikke... Jo, det er fast det. Men der er andre folk også. Oi, shit, her sånn det... Ok, å herregud, her er et jetfly! I svarteste! Ok. Jaja, vi skal uansett ta et helikopter, vi tar bare den her. 20.000 RP for å bare ta den der. Å herregud. Jaja, men uansett, jeg skal bare ha helikopteren nå, så skal vi komme og sitte der. Skal vi gjøre. For vi skal ha et lite stykke bortover, skal vi. Det skal vi, det må jeg ærlig si. Jeg tror nok vi tar litt flytet borti hit. Nei, men selvfølgelig, ja, selvfølgelig, det var akkurat det jeg trodde. Vi er jo på online nå, ikke sant? Vi skal ta på passive mode. Vi er på online nå, og da skjønner jeg at det er sikkert å kjøre med ned. Garantert. Så det var jo ikke meningen at de skulle gjøre da. Det var jo også overhovedet ikke meningen at de skulle gjøre. Skal... Nei, ikke skyte helikopteret mitt da. Den kan jo ikke drepe meg. Den kan jo ikke drepe meg nå, kan dere? Kan de da? Jeg har en bombe på meg, men kan de ta helikopteret? Får skjønne, hvis du flyr litt vekk her nå. Jeg har en bombe på meg. Jeg har en bombe på helikopteret.
Men nå er jeg kanskje litt utover rekkevidde til at han klarer kanskje å aktivere den. Det er forsvant den. Ok, han klarer det. Fint. Alright, så det som skjer i lobbyen her da, det er at det er noen sånn castle arena. Det er en sånn king of the castle som jeg ikke har lyst til å delta i. Som er tydeligvis noe jeg ikke jeg må, men noe som tydeligvis ser ut som kanskje må. Eller ikke. Men uansett, jeg er på god ved nå. Vi skal da rett under her. Vi skal... For her ligger da gruva. Her ligger da denne gruva som vi skal inn i. Skal vi se her nå da. Skal vi se her, nå ser jeg den. Og det var den her jeg fant når jeg er på loka litt rundt. Nå har jeg vært ganske nysgjerrig på det. Ok, skal vi se nå. Skal vi hoppe ut av den her. Så jeg er ikke helt sikker på om det her er da en easter egg. Det jeg skal gjøre nå, det er at siden at... Jeg tror ikke det går an å knuse døra her. Skal vi se at this property is closed to the public. Jeg kan i hvert fall ikke komme meg videre her nå. Det jeg må gjøre da, det er at jeg må bruke en sånn stikkebombe her nå. Så plasserer jeg bare en der. Sånn, så rigger jeg litt rann jeg. Ta for en pistolen min. Tar på lommelykta mi. Og så bang! Der. Nå har jeg fått den åpen. Og det er det her jeg lurer på, for det her er litt skummelt. Jeg er litt skremt på hva som egentlig er inni gruva her. Det er det som er problemet. Jeg kan skyte, jeg har ammunisjon. Ok, tilfelle hvis det skal være et eller annet som hopper frem og skal i hvert fall prøve å ta meg. Skal vi se her nå. Ja, vi holder den her, vi bare beveger oss fremover. Vi har også lyddemper, så hvis jeg skyter noen skudd, har noen ting som hører oss. Vi beveger oss i alle fall litt fremover. Her ser jeg noe lys som er borte her. Det gjør meg egentlig innan mer skremt, noe som det er lys borte her også. Tar også en liten jungetur bortover, for her ser jeg lyskilden. Her var det i hvert fall litt lys. Anker hvorfor, og her deler faktisk opp seg togskinnene. De deler seg opp her. Så skal vi gå høyre eller venstre her nå. Siden jeg er høyrehent, så tror jeg nok jeg tar veien til høyre. Veldig redd for at det skal komme noen også. Veldig redd for at det skal komme et eller annet og skremme meg, eller et eller annet. Stoppe det her. Jeg ser faktisk ut som det er blind ved. Skal se hva som er hiven sånn her da. Ok. Dette er en blind vei. Da får vi gå tilbake. Da får vi gå tilbake. Vent, her er noe. Her er noe inn. Shit, det går jo lenger inn i mer. Å herregud, det går lenger inn i mer. Hva er det som går lenger inn i mer her da? Hva er det som går lenger inn i mer her? For her borte var mørkt. Her ser det som også er en blind vei. Hva skjer til hivensen her da? Kjem og synger vi i daler. Ok. Da får vi springe tilbake, eller i hvert fall gå tilbake. Får vi i hvert fall gjøre. Og ta den veien til venstre, som egentlig var. Håper ikke de har lagt noen jumpscares, eller hva de min har gjort. Og her deler seg opp, ja. Her kommer vi til høyre, nede venstre med det. Og det går innover. Det går innover. Der. Ok. So far so good. Det er ganske skummelt det her også, herregud. Det er ganske skummelt det her også. Han spiller Outlaws for lørdag, liksom. Så det er ganske skummelt det her også. Ok, her deler jeg seg opp igjen. Hvor langt er vi skal inn, da? Ok. Ingenting her. Da fortsetter vi. Så, jeg tror jeg så et eller annet borte her. Det er i alle fall en del lys borte fra nå som jeg begynner å bevege meg. Her er det også blind vei. Det hjelper ikke å hive en granat heller, tror jeg. En sikkerbomb. Nope. Det er blind vei.
Da får vi komme oss tilbake. Ta oss litt en springetur. Var den her i stad? Gikk jeg forbi den her, eller? What? Den her var annerledes. Men var den her i stad, egentlig? Og her er sikkert også en blir med. Ja. Nei, gav jeg, vi kom så lenger. Til og med når vi bruker missil, så kommer vi ikke så lenger. Alright. Så jeg er ikke helt sikker på om det er noe som er inne her. Det er ganske skummelt da. Jeg må virkelig si det er ganske skummelt. Åh, herregud. Åh. Jeg trodde det var noe. Å, herregud. Mye fra for å komme oss ut igjen. For det her, jeg tør ikke lenger også. Det her var skummelt. Det her var virkelig skummelt. Og da har du sikkert denne respawnen, dere bærelsen. Har den gjort det? Ja, den har respawnen. Den har respawnen. Men jeg har brukt så lang tid ned at den respawnen. Nå får vi bare komme oss ut igjen. Da har det faktisk mørkt også. Helikopter her, det er bra. Åh, jeg skjønner en liten ekkel følelse i kroppen nå egentlig. Det var egentlig litt artig å komme seg inn der og få se liksom oppleve hva som er inne i sånne gruver. Litt sånn at ikke det var noe spesielt inne her, det var litt trist. Men det er litt sånn, du får litt sånn spooky følelse inne her når du liksom sånn skal gå inn i en hule da. Så den var jo forlatt da. Så ok, det var jo ingen plass å komme seg til. Det er jo sikkert visst. Men det er jo, lel så er det ganske, så er det ganske artig å gjøre sånne her ting og putte sånne easter eggs i spillet hvis det her da er en easter egg. Jeg har spilt helt ferdig story moden, og den gruva var ikke inkludert. Det var ikke engang nevnt eller sagt noe om. Så jeg er ganske usikker på om det er et easter egg eller ikke. Det er i alle fall ganske artig at de har puttet inn det sånn her i spillet. Så skal vi se om vi har faktisk en paraply. Det synes jeg er kult. Kanskje vi skal gå litt høyt her nå, så skal vi få en liten fin avslutning. I den fine byen her som du ikke ser. Denne byen her er magisk altså. Spillet i seg selv er også ganske magisk. Se der, det her er nydelig altså. Det her er virkelig nydelig. Her er nydelig. Kanskje vi skal ta oss en tur ned på Tivoli og ta oss... Nei, her borte Tivoli. Ta oss litt av sjø der. Vi får en fin landing borti der, kanskje. Alt med noen rollercoasters og noe sånt. Det er akkurat min greie heller å hoppe ut av fly og... Det er sånn stuntmann i paraply, nei, i sånne filmer og sånne, men... Nei. Det kommer flyet bare krasje i oss, ja. Daven er flyet. Kvart av flyet. Der er jeg. Oi! Jeg krasjet vannet. Litt artig da. Og så lander vi på railen her. Litt artig da. Los Santos del Pierre og Pierre. Så nei, jeg må si tusen hjertetakk for å stå på videoen her. Det er veldig spennende for min del i alle fall å sjekke ut sånne gjemte ting i GTA 5. Det synes jeg er superartig, i hvert fall når det kommer i spill. Så jeg håper virkelig at du likte videoen. Du får klikke en tommel opp, du får kommentere, så får du abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Og glad til morgen, for da kommer det en splittet ny video. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.